Da skal det handle om politisk utvikling på 1800-tallet, og det er der ideologiene, eller ismene, som vi kaller dem, dukker opp. Ja, i løpet av 1800-tallet så fikk nesten alle europeiske land grunnlover. Det er ganske stort, og jeg påpeker gjerne fra 1848, fordi det var i 1848, det var veldig mange små revolusjoner rundt omkring i Europa. Det ser vi på kartet, inkludert Frankrike. Frankrike hadde en ny revolusjon og ble en republikk for andre gang. Det hadde vært et kongerike i mellomtiden. Dette var konstitusjonelle bevegelser. De fleste land ble ikke republikker eller noen sånne ting. Det var ikke så store revolusjoner som den franske revolusjonen var, men det var konstitusjonelle bevegelser der folk kjempet, lagde litt bråk for å få monarkene til å gi landet grunnlover. Og det fikk man altså. Fikk konstitusjonelle styresett basert på, som vi husker, folkesuverenitet, maktfordeling og borgerrettigheter. Dette er opplysningstidens tankegods. Og selvfølgelig benytter anledningen til å bruke bilder av Rousseau, Montesquieu og Voltaire, og ikke minst grunnloven til USA, som begynner med ordene «We the people», folkesuverenitet der, og ikke minst den franske republikken, franske revolusjonens idealer om frihet, likhet og brorskap. Men i dette nye systemet så var det begrenset stemmerett. Det var likhet under loven, folk hadde de samme rettighetene, utenom stemmerett. Og jeg har tatt med selvfølgelig arbeiderne i det nye industrisamfunnet. De hadde ikke eiendom, og det var visse eiendomskvalifikasjoner for å få ha stemmerett, og selvfølgelig kun menn med eiendom, ikke kvinner. Så det er noe man må huske på. Storbritannia for øvrig hadde parlamentarisme, og det betyr at de går egentlig lengre enn maktfordeling, fordi under maktfordeling så er det forskjell mellom dømmende makt, lovgivende og utøvende, og det vil si lovgivende, som vi ser på bildet, er House of Commons i parlamentet, underhuset i det britiske parlamentet, mens utøvende, det er regjeringen. Men i utgangspunktet, med hensyn til maktfordeling, så er egentlig statsministeren en som jobber for monarken, kongen eller dronningen, men i Storbritannia så kan vi ikke helt si at dronning Victoria styrte over regjeringen til Benjamin Disraeli, som jeg har bildet av her. Han var statsminister i Storbritannia på 1870-tallet. Det var heller underhuset House of Commons som påvirker hvem som kan sitte i regjering. Og det kalles parlamentarisme. Andre steder i Europa så hadde kongen fortsatt myndighet over regjeringen, og det er heller interessant da også å se at noen steder så ble parlamentarisme innført senere på 1800-tallet, blant annet i Norge i 1884, lenge etter at vi hadde hatt et storting da siden 1814. Grunnleggelse av de første politiske partiene er jo veldig interessant i denne perioden, 1835-90, og da er det viktig å påpeke de tre første norske partiene, Venstre, Høyre og Arbeiderpartiet. Først var det bare Venstre og Høyre, Arbeiderpartiet kom et par tre år senere. Og partiene var tilpasset ismer, sånn som her, liberalismen, konservatismen og sosialismen. Dette var nye politiske ideologier. Det er en grunn til at jeg satte det opp på den måten, fordi disse partiene tilhørte altså disse ismene. Skal vi gå mer i dybden på straks. I tillegg, en annen isme som var veldig stor var nasjonalismen. Ikke så mye partier tilknyttet nasjonalismen, som at det var en stor bevegelse som førte til at nye land ble til i Europa. Særlig, som vi ser på kartet, Tyskland og Italia. Så, borgerskapets ideologier, liberalisme og konservatisme. Liberalismen sto for opplysningstidens tankegods og regnes som venstresiden i dette systemet. Det er derfor Venstrepartiet Venstre heter på engelsk The Liberal Party, mens Høyre derimot er The Conservative Party. Konservatisme sto i utgangspunktet for forsvar av tradisjonelle autoriteter. Det var ikke nødvendigvis imot endring, men det skulle være forsiktig gradvis endring i så fall. Liberalpartier var populære blant borgerskapet og den nye eliten i industrisamfunnet, vil jo si fabrikkeiere og litt forskjellig, liksom de nye rike, og i tillegg middelklassen generelt.
konservative partier i utgangspunktet for gamle eliter, ikke sant? Gamle autoriteter som adelen og kirken, men det endret seg litt da. Liberale ble faktisk mer og mer progressive, det vil si mer sånn støttende for at kvinner for eksempel skulle få stemmerett, og kanskje at fattige skulle få mer hjelp og sånne ting, mens konservative var ikke lenger bare sånn for adelen og kirken og gamle autoriteter, men også støttet opp om opplysningstidens tankegods selvfølgelig. Så, disse her er altså borgerskapets ideologier, fordi dette var partiene og ismene som representerte borgerskapet og andre eliter i samfunnet, som selvfølgelig hadde eiendom og rett til å stemme, og derfor var det de to første partiene, venstre og høyre, for de som kunne stemme. Litt annerledes er det for arbeiderklassen. Det nye industrisamfunnet hadde altså en voksende arbeiderklasse som ikke hadde stemmerett, og det måtte de kjempe for. Og det her også sosialisme kommer inn i bildet. Jeg skal si litt om det og sosialdemokratiet straks. Arbeidere organiserte seg i fagforeninger og var jevnt over misfornøyde med arbeidskårene under kapitalismen, under industrisamfunnet og kapitalismen slik de forstod det, fordi de ble utnyttet, mente de fikk, det var dårlige arbeidskår, lave lønninger og sånne ting, så det blir motstand mot det. Karl Marx og Friedrich Engels, det er de som ble ideologene bak marxismen på midten av 1800-tallet, som var altså en, vi kan kalle det en moderne politisk sosialisme, fordi sosialisme, i et veldig, som et veldig vagt begrep, fantes allerede før Marx, men da var det veldig ja, vagt, muligens, at det var ikke så tydelig hva de skulle kjempe for, annet enn bedre kår generelt, men også stemmerett selvfølgelig. 1870- og 80-årene så ble arbeiderpartier grunnlagt for første gang, og de var gjerne inspirert av marxismen og kalte seg enten sosialistiske eller sosialdemokratiske partier. Det var egentlig helt synonymt, selv om i dag så forstås også sosialisme som et større begrep, og sosialdemokrati kan gå under sosialisme, men de er egentlig synonymer også, fordi arbeiderpartier i germanskspråklige land som Tyskland, Sverige for eksempel, kalles sosialdemokratiske, mens de samme type arbeiderpartiene i Frankrike eller Spania kalles sosialistiske. Så, kortsiktige mål, stemmerett til arbeiderklassen selvfølgelig, bedre kår i arbeid og sånne ting, men også langsiktige mål å avskaffe kapitalismen og innføre et nytt type samfunn, altså basert på likhet og denne, å fjerne utbyttingen, at arbeidere styrer over industrien selv og etter hvert blir et klasseløst samfunn der det ikke er sånne klasser som jo oppstod på 1800-tallet, ikke sant? Nasjonalismen, veldig viktig. Nasjoner vil si folkegrupper. Nasjonalisme vil derfor si at en folkegruppe ønsker en stat som skal, skal vi si, ramme rundt denne nasjonen, folkegruppen. Og dette er et kart over land i Europa i dag, og for det meste så er det jo så har man, det er nasjonalstater som også omfavner nasjonene, folkegruppene på de forskjellige stedene. Hvis jeg trekker tilbake til 1700-tallet, så kartet sånn ut. Altså mange færre land i Østeuropa, og mens Tyskland og Italia veldig, veldig splittet opp. Så det betyr at det fantes både flere nasjonale stater, sånn som vi ser Habsburg og det osmanske riket, som dekket mange nasjoner, flere nasjonale stater, og områder som manglet nasjonalstat, Italia og Tyskland på 1800-tallet. Den franske revolusjonen inspirerte liberale republikanere i Italia til å ønske seg en nasjonalstat. Og Italia ble mellom 1860 og 1871 faktisk samlet til et samlet Italia, med utgangspunkt i kongeriket Sardinia, som er det som vi ser med hovedstad i Torino, også samme farge på Sardinia der på kartet. Det ble ikke en republikk, men et monarki, kongerik i Italia. Det er republikk nå i dag selvfølgelig.
Det hellige romerske riket, som jo eksisterte gjennom hele middelalderen, mesteparten av middelalderen i hvert fall, og til gjennom tidlig modern tid, ble oppløst av Napoleon på begynnelsen av 1800-tallet. Men i det nye bildet så var Prøysen, som fargelagt i blått, en tysk stat som var veldig, veldig mektig. Og selvfølgelig så ble Tyskland samlet, og da ble det samlet av Prøysen. Bismarck er en veldig kjent person. Han var statsminister i kongeriket Prøysen, og etter at det ble samlet i 1871, så ble det omgjort til det tyske keiserriket. Han som var konge av Prøysen ble konge av Tyskland, på samme måte som han som var konge av Sardinia ble konge av Italia. Nasjonalismen sammenfalt også med romantikken, og derfor man snakker om nasjonalromantikken. Jeg har selvfølgelig tatt med et bilde av nasjonalromantikken i Norge, at nasjonalismen politisk noen steder for å få til samlinger som vi har sett i Italia og Tyskland, men også en kulturbevegelse der man støtter opp om og prøver å få frem kulturelle særegenheter og skal liksom ære og bevare det da, ikke sant? Og det var nasjonalromantikk i Norge på denne tiden. Perspektiver på utviklingen av ismene, nå til slutt, arbeiderpartiene. Etter at arbeidere fikk stemmerett som de kjempet seg til gjennom 1800-tallet, så ble arbeiderpartiene etter hvert, på begynnelsen av 1900-tallet, veldig store, og de ble den nye venstresiden, sånn som politiske partiene i Norge i dag. Arbeiderpartiet er veldig stort, mens Venstre er veldig lite, så det er Venstre, liksom de liberale partiene, som har blitt klemt mellom den nye venstresiden, arbeiderpartiene, og selvfølgelig konservative partiene, høyrepartiene. Feminister, for å nevne en annen isme, feminisme, de kjempet frem kvinners stemmerett, og det fikk de til for det meste på begynnelsen av 1900-tallet. Norge var et av de første landene der kvinner fikk stemmerett på lik linje med menn i 1913, tok opp til 1928 i Storbritannia, var gjerne litt sånn gradvis. Konservativ nasjonalisme ble etter hvert veldig politisk og utviklet seg til fascisme, tatt med fascisme og nazisme, som er en del av den samme ideologien, ikke sant? Etter Første verdenskrig, så de er jo høyere ekstreme nasjonalistiske bevegelser, som jeg altså sier utviklet seg fra en konservativ nasjonalisme etter Første verdenskrig. Mens Lenin i Russland, han utviklet kommunisme, som er egentlig marxisme-leninisme, under Første verdenskrig, og den russiske revolusjonen var en kommunistisk revolusjon. Han startet i det sosialdemokratiske arbeiderpartiet i Russland, og bygde på Marx sine tanker, og så skapte denne nye bevegelsen, som har blitt hetende kommunisme, og så forbindes med Sovjetunionen og Lenin. Arbeiderpartiene fikk etter hvert regjeringsmakt i flere land, i mange land i Europa, men de er ikke marxistiske lenger. Det sluttet de med, i hvert fall etter 2. verdenskrig, kanskje til og med før. Og kristendemokrater, på en måte en annen isme, som de kaller isme i ordet, er en annen ideologi som ble til nærmere slutten av 1800-tallet, begynnelsen av 1900-tallet, og utviklet seg litt også, og representerer en sånn sentrumsbevegelse egentlig, for katolikker, startet med katolikker, men også andre protestanter som er kristendemokrater, og kristendemokrater ble store primært i Italia og Tyskland etter 2. verdenskrig. Statsministeren, kansleren i dagens Tyskland, Angela Merkel, er fra det kristendemokratiske partiet. Og disse to til sammen, sosialdemokrater og kristendemokrater, arbeiderpartier og kristendemokratiske partier i Europa etter 2. verdenskrig, er de som virkelig utviklet velferdsstaten i Europa. Så det er veldig sentralt der. Ja, tusen takk.